tenk. Da det piket over et år siden. En pandemi traff dere rett i fleisen. Mye og lite har skjedd i løpet av denne tiden her. Vi lærte dere mange nye ord. Ja, vi måtte tvinge det til å lære dere nye måter å kommunisere og arbeide og ja, rett og slett leve på. Men fytti grisen, så gode vi er! Hæ? Vi står på! Vi heller koken! Klasker ihop både albuer og skotupper og baker på surdeigsbrød og har funnet ut at det finnes opp ned på et munnbind og møtes fortsatt på Zoom og på Teams og bruker minst en flaske sprit i vega. Hvem er disse folkene, tenker du? Ja, det er du! Du, ja! Du som arbeider i og for Hå kommune. Vet du at disse her, de er kanon fornøyde med innsatsen din. Og med sko så gjerne har gitt dere alle en klem og klapp på skulderen, men sånn som det er nå, så må du bare vente. I plassen så har vi fått anledning til å dele ut 8 fantastiske påskekroker. Hodla av digg! Kjenner du noen, en kollega som fortjener en ekstra oppmerksomhet nå? Send inn navn og arbeidsplass til denne adressen her. Innen onsdag 24. mars. Lykke til!